your overhead. Så hvis ikke man klarer å holde, holde et innlegg uten å ha en eller annen presentasjon, så ligger man jo litt dårlig her. Det egentlig, altså det takk for invitasjonen først, og takk for veldig god innlegg. Jeg fikk jo, jeg kom jo, fikk ikke med meg Alf, men Alf, han kjenner jeg såpass godt at han relativt god oversikt over hva han kunne på å si. Klart interessant over hva. Jeg fikk jo med meg godt god innlegg til, til Ingunn, og Roy sitt innlegg også veldig, veldig artig å se, såpass radikalt faglig. Og det var litt, ja, det var en, det ikke alltid vi møter det, for å si det sånn. Det jeg tenkte jeg skulle si litt om, for nå jo mange av liksom, de beste sukkerbitene kanskje allerede tatt. Så hva kan være igjen for meg? Alt det gamle, den gamle næringspolitiske talspersonen i SV. Ingunn, hun har jo full oversikt over miljø og energi og hele feltet der. Men det fortsatt et svært felt igjen. Og det som interessant akkurat der SV altså det som fordelen med å være et lite parti, og liksom slite litt på meningsmålingene, det at det gir et kjempefint rom for å utvikle ny politikk. Og det skjer nå. Jeg ser et av de siste innleggene skal han Andreas komme med, som med nye tanker. Jeg opplever at alt det som har kommet her nye tanker. Som tidligere kanskje ikke har vært like langt fremme i SV. Jeg tenkte jeg skulle hive inn nye tanker på det. Jeg skal si litt, ta en liten sånn, liksom slags nasjonal og global analyse. Først peke på noen trender som vi må forholde oss til. Og så skal jeg ta, vise til noen nasjonale satsinger som viktige for SV. Og så skal jeg komme med tre ideer til dere til Oslo-valget og næring. Som, som jeg tipper, eller jeg håper, tror, kanskje, kan være ny og nyttig for dere. Så det, det rammer. Jeg forstår at jeg husker det fra presentasjonen. Først, oljeavhengighet. Hvis du ser, hvis dere forestiller dere et bilde av norsk eksport, det kan bare være en firkant. Og hvis du deler den opp i prosenter, prøv å gjette hvor mye av norsk import, eksport er det som knytter til petro. Hvor mange prosent tipper dere det? 20. Nei, 70%. Det betyr at bildet av norsk eksport så 70% av våre inntekter knyttet til petro. Petroleumsrelatert. Vi ikke like ille som Kuwait, som har 93% av sine inntekter knyttet til petro. Men prøv å gjette hvem vi cirka sammenlignbare med. Altså, at en næring så dominant. Saudi-Arabia? Nesten. De har faktisk blitt litt bedre enn oss. De forente arabiske emirater. De har 67%, altså litt bedre enn Norge. Men 70% av norsk, norske inntekter fra utlandet kommer fra petroleumsrelaterte næringer. Så det er, vi vet jo selv at Norge veldig petroavhengig, men det veldig underkommunisert hvor omfattende det her. Og bare for å ta noen eksempler, jeg har vært på skipsverft på langs på Nordvestlandet. Og der fortalte de at bare på de siste 15 årene så var deres leveranser når de lager båter, så var det 70% av det de leverte var knyttet til petro. Mens nå det den anslår vil være realiteten for 2015, det var før oljeprisen falt. Det vil anta at 95% av deres leveranser vil knytte seg til petro-relatert. Så man ser, og det er spørsmålet, hvordan kan dette skje? Man ser, nei, på grunn av kostnadsutviklingen og så videre, så har de mistet fiskebåtene, de lages nå i Polen. Fergen har flyttet til Baltikum og til, til andre land. Tyrkia er blitt stor. Masse av den kompetansen Norge har hatt på norske verft har forsvunnet ut, og man er utelukkende omtrent nå rettet på petroleumsrelaterte virksomhet, offshore. Og det var skipsverft. Og sånn kan vi se norsk industri har bare blitt orientert mer og mer og mer og mer i retning av petroleum, så vi har blitt for kolossalt avhengighetsforhold. Og DNB hadde nylig kommet opp i går,
analyse som viste at den anslår på grunn av lave oljeprisen at rundt 20 000 mennesker kommer til å miste jobben I løpet av de neste årene. Og vi vil nå en sånn topp I 2017, sånn som de antar. De anslår at vi får nær en fordobling av arbeidsledigheten og det vi har hatt til. Så det én pris, ett fall. Vi er nesten nede på 40 dollar fatet. Én pris kan velte norsk økonomien og sette I gang kjedereaksjoner rundt omkring. Så sårbar vi. Og det derfor kronekursen ramler ned, ikke sant? Vi får mindre inntekter til Norge, og dermed så blir jo slags Norge mindre verdt. Og når Norge blir mindre verdt, da blir verdien av krona mindre. Sånn på en måte dynamikken etter altså en pris. Det kolossalt sårbar. SV som prosjekt. Vi har prøvd å lete, jeg foreløpig kommet til 83 I Stortinget, men jeg prøver å lete meg tilbake til hva de begynte SV å advare mot denne her ensidige satsingen på en næring. Og foreløpig kommet til 83. Jeg tror det finnes noen referater, men det jo lenger tilbake I tid du skal begynne å lete I Stortingets arkiver, så begynner det å bli mer og mer papir, og det slitt. Men SV har hele veien advart mot en sånn her type utvikling. Det fantastisk, den teknologiutviklingen som har skjedd I forbindelse med offshore. Det ingeniørkunsten det her har representert. Og for en tradisjon dette her en del av. Hvis vi tenker på fossekraftutbyggingen, som en sånn epokegjørende periode for Norge. Og så oljealderen. Så det som kjennetegner dette her store nasjonale satsinger, der man virkelig dundrer på å lage fantastiske rammebetingelser og bygge opp en kompetanse og industri som internasjonalt ledende. Så det grunn til å være stolt over det som har blitt bygget opp gjennom offshore. Og så må man I dagens situasjon stille spørsmålet, hvordan skal vi gå videre? Hva skal være de nye store satsingene? Så jeg skal komme tilbake til akkurat de nye store satsingene. Der har vi vår bud på det. Den andre dimensjonen jeg ønsker å si litt om, det globale trender på hva det som skjer på industri og på næringsfeltet globalt. Det jo, jeg klarer selvfølgelig ikke å gi dere en fullstendig rapport, men jeg skal gi dere en liten skisse på hva som skjer, og som jeg mener good news, kan være good news. På Norge, og kan være viktig for SV sin politikk. For det første, altså, bare litt av min bakgrunn, jeg jo utdannet filosof, jeg sånn teknofilosof, jeg jobber I teknologirådet, så jeg liksom mer enn normalt opptatt av hvordan teknologi former samfunnet. Og teknologien jo en, det vet jeg, det virkelig det som definerer hva type samfunn vi har. De omgir oss jo kontinuerlig med teknologi. Selv om jeg filosof, så betyr ikke at jeg bare sitter og kan liksom, masse forskjellige filosofer. Sånt. Jeg har vært med å starte bedrifter og har erfaring fra næringslivet. Så jeg også mer enn opptatt av å skape ting, finne på ting. Og det det innebærer. Men det som da skjer internasjonalt på industri, feltet, det at det gamle bildet av industrien var sånn slags, du kan kalle det, trekke linjer tilbake til folk og samlebåndsproduksjon. Den tiden der antageligvis over. Vi nå kommer til et nytt, man snakker om den tredje industrielle revolusjonen. Den veldig viktig å vite seg merke I. Det handler om at der man tidligere hadde store fabrikker som produserte enorme mengder av noe, og så blir det skipet ut. Plutselig beveger seg I retning av mindre enheter, som enda mer teknologisk organisert, og som kan være spredd rundt omkring. I USA så har de begynt allerede I 2010 med nasjonale strategier på dette området. Tyskland kom like etter Storbritannia.
alle de store industrinasjonene har allerede hoppet på dette her, og man snakker om homeshoring. For eksempel Tesla, bilen, den siste bilen, sedan, 100% laget i USA. Og ikke bare i USA, men på en og samme fabrikk hele bilen bygget. Og den nesten fullautomatisert produsert. Og hva som har muliggjort dette her, det for det første teknologi. Det automatisering, robotisering og digitalisering. Som gjør at arbeiderne får en annen type rolle. Og der det var kineserne satt på spissen som gjorde jobben før, fordi den var billig arbeidskraft, så gjør robotene den jobben i stedet for. Altså, billig arbeidskraft er ikke lenger det som avgjør om du skal være en industrinasjon eller ikke, men høy kompetanse, teknologi og kraft. Det er de nye faktorer. Altså, når Roy snakker om reindustrialisering av Norge, så ville det vært veldig rart å si for 10 år siden. For da måtte man jo antagelig forestille seg store subsidieordninger eller et eller annet som måtte holde ting i kunstig livet. Den gamle globaliseringsperspektivet. Det var kineserne som skulle ta over ting. Mens nå er jo det et helt to the point prosjekt. Men vi har ingen nasjonale strategier på det. Og det ønsker vi å bygge opp. Avansert industriproduksjon. Tida er moden for å reindustrialisere Norge. Rett og slett. Og det som er så artig, det er jo kanskje litt flåsatt av denne siden, men ved det fallet i oljepris, dramatiske fall i oljepris, ledigheter som kommer, har vi en unik mulighet til å starte oppbyggingen av andre typer næringer, industrier, andre områder vi kan bruke den ingeniørkunsten til anvendelse. Og det ikke sikkert vi skal bygge biler, men hvis vi bare ser hva type land vi har, hva type råvarer vi har skog, og for bioøkonomien, så er avansert industriproduksjon fantastisk interessant. Borregaard, jeg vet ikke om du har kjennet til det, men det er det mest avanserte vi har i Norge. De driver egentlig ikke særlig stor skala. De er kanskje, sånn som de forklarer det til meg, så sier de at ja, de er ikke front teknologisk. Men de er akkurat nok i front teknologisk til at de kan drive med overskudd. Og de tenker at hvis de får muligheter gjennom nasjonale satsinger til å virkelig køle på, og du kan få andre lignende type aktører i Norge, i samfunn som har lange tradisjoner for å høste av skogen og utnytte den verdien det er, da kan plutselig skog fra å være en næring som vi bare leser i nyheter av, hvor det oppsigelser og nedleggelser og permitteringer. Plutselig kan du få en bygge opp den næringen der. Og så det som er interessant med skog, det er at alt du kan gjøre med olje, kan du gjøre med skog. Så dere kan bare forestille dere, vi sitter jo antageligvis med masse olje på oss allerede, og sånn her, nå. Så fra sko til mobiltelefoner, og så videre. Alt det kan du gjøre med skog. Og det som er interessant er jo at den kommer og kommer og kommer og kommer av skog. Sånn at det er et veldig interessant råstoff. Så avansert industriproduksjon som en overordnet ramme, så kan vi forestille oss det anvendt i skog. Og vi er i en region her med masse skog og lang skogtradisjon. Et annet område som kan være veldig interessant er akvakultur. Altså skog og fisk. Hvis noe vi har mye av i landet her, så er det fisk. Og det blir mer og mer av det, fordi at vi driver med oppdrett, så blir det mer og mer omfangsrik. Det er jo bare 6-7 år siden, så gikk jo antall tonn fisk som kom fra oppdretten, gikk jo forbi hva du kan fange i havet. Og der det du kan fange i havet har sine naturlige tålegrenser, så lenge det skjer på en bærekraftig økologisk måte, som vi også jobber med, så kan jo oppdrett virkelig betyr mat for veldig mange. Vi kan jo, noen mener at Norge ikke er selvforsynt på mat, men hvis vi bare spiser fisk, så kan vi være 26 millioner mennesker i Norge.
der og tenkte å spreke det da. Så, og vi vet at i verden så jo landbruksarealer jo allerede så skrint og så utfordret, og økologiske mangfoldet så utfordret av at du trenger å pløye nye områder for å få mer mat. At FN mener at fremtidens mat så må mer komme fra havet. Hvis Norge kan være landet som virkelig går i front, og SV kan være det partiet som går i front, for en sørger for at oppdrett er skikkelig, ikke det som bandittvirksomhet, der det mye rart i maten, og der det masse utslipp til miljøet rundt. Hvis vi stiller knallharde miljøkrav, jeg tipper han Alfa snakker om viktigheten av å stille sterke miljøkrav for å senere bli verdensledende. Stille knallharde miljøkrav, samtidig som vi satser industrielt på sjømatnæringen. Så kan det her faktisk både være en kjempeviktig ny inntekt for Norge, men det kan også bidra til å feed the world. En verden som trenger stadig mer mat. Det er interessant. Og så har vi de stolte, gamle industritradisjonene langs hele kysten. Fra Sørlandet og Vestlandet og Nordvestlandet, og så er det noen få oppe i Nord-Norge der jeg kommer fra. Det har jo skumlet for mange av de aktørene der i lang tid. Avansert industriproduksjon vil kunne bety en ny vår for disse aktørene her. Hvis noe vi har masse av i Norge, vi har energi, vi har interessante råvarer, men så har vi høyt utdannet befolkning, høy kompetanse. De tre tingene der er nøkkel til en ny industrialisering av Norge. Og prisfallet i olja gjør at regjeringen og ansvarlige partier må begynne å tenke etter, skal vi komme med tiltak nå i løpet av våren? Skal vi komme med tiltak nå i løpet av våren som kan møte denne utfordringen her? Vi kan ikke bare sitte og se at en hel industri begynner å gå ned i knestående, at verft går konkurs og så videre. Vi må komme med tiltak. Og da er spørsmålet, kan vi bruke det vinduet der av mulighet til å forme hvordan dette kan starte den store transformasjonen av Norge fra de forente arabiske emirater til noe vi kan virkelig slå oss på brystet og tenke steiky, her har vi virkelig en spennende fremtid for Norge som er bærekraftig, interessant og som er viktig for verden. Det er spennende. Skal vi se. Nå tror jeg klamt ut av min presentasjon. Det som også er en veldig interessant side ved samfunnsutviklingen. Man bruker å si at teknologiutviklingen øker, altså dobles i tempo for hvert år som går. Altså at utviklingen går fortere og fortere og fortere og fortere. Man kan jo forestille seg hvordan det liksom er om 50 år. Da vil jo liksom, da er stigningen så bratt at det liksom, samfunnet forandrer seg liksom umiddelbart. Men la oss si at utviklingen går veldig raskt fremover. Sånn at vi ser allerede et samfunn som må være i kontinuerlig endring. Der kanskje arbeidsplasser som vi hadde for 10 år siden er borte, og de som jobber på de arbeidsplassene gjør andre ting i dag. Og vi vet at veldig mange av de middelklasse arbeidsplassene, for ofte tenker man at arbeidsplasser forsvinner, da tenker man kanskje litt lavere type funksjonærer eller arbeidere av manuelle yrker og så videre. Men det som er en veldig sterk tendens i teknologiutviklingen er jo faktisk at det er de tradisjonelle middelklasse yrkene som nå begynner å bli utfordret. Revisor, for eksempel. Det kan hende at den siste revisor blir utdannet, om ikke så alt for lenge. Og at det er datamaskinen som tar over akkurat den delen der. Det kan hende at store deler av advokatyrket kommer til å forsvinne. Fordi den analysejobbingen å finne ut forskjellige typer, hvordan regler og lover fungerer på, er det datamaskinen som bedre er i stand til å finne ut.
Det er selvfølgelig skremmende. Kanskje ikke akkurat revisor, men det er skremmende når man kan forestille seg så store endringer. Men da tenker vi, da må vi tenke hvordan skal vi organisere skolen. Jeg er jo ansvarlig for skolepolitikken til SV. Utdanning, forskning og næring blir så få på Stortinget at nå har vi store ansvarsområder. Men de henger veldig nøye sammen. Min viktigste kritikk av bortsett fra privatisere, altså høyresiden ønsker om å privatisere norsk skole og gjøre det til et marked. Min nest viktigste kritikk av deres måte å tenke utdanningspolitikk på er at de har et veldig instrumentelt syn på læring. Altså at du skal bare fôre elever med ett sett kunnskaper, ett sett ferdigheter, en sett med samarbeider. Og så skal de bli utvannet, og skal leveres til arbeidsmarkedet og finne sin plass som allerede er liksom kartlagt i skolesystemet. Og det er en veldig gammeldags måte å tenke utdanning på. Og det er ikke sånn som SV, for SV sin utdanningspolitikk strømmer ut av den progressive skolepedagogikken. Og der er slagordet at utdanning er ikke bare en forberedelse til livet. Utdanning er selve livet. Og det viktigste skolen gjør, det er å gi deg evner til å hele tiden lære, være kritisk, skape gjennom hele livet. Det er det skolens viktigste jobb. Det er ikke det at du skal bare plugge et sett med kunnskaper og være flink gutt og pike og være en liksom lojal arbeider i arbeidslivet. Du skal rett og slett få et sett med evner som du kan bruke videre og utvikle videre senere i livet. Altså den progressive skoletenkningen. Sånn som samfunnet da utvikler seg, så er det jo SV-skolen som er mest tilpasset det vi trenger i fremtiden. Vi vet ikke hvordan fremtiden kommer til å se ut. Sånne her fremtidsforskere, de sier at hvis du bare går 5 år frem i tid, da blir det bare skodde. Det er umulig å forestille seg hva som skal skje mer enn 5 år frem i tid. Så når Civita driver på å snakke om Norge i 2040, og er liksom bekymret for hvordan velferdsstaten skal se ut da, de er jo helt på luggeføre. For det de gjør, det er at de forutser fremtiden med utgangspunkt i fortiden. Og hvis det er noe som du kan enkelt lese i historiebøken, det er at det er ikke sånn at fremtiden er liksom bare en sånn matematisk utregnet fortsettelse av nåtiden. Fremtiden er veldig uklar. Det kommer til å skje helt nye ting. Ting vi ikke har noen som helst peil på. Alle sitter her med smartphone. Hvem er det verden skulle tro det i 1980? At det skulle bli den dominante greia. At 70% av befolkningen går på toalettet med smartphone. Hvem skulle tro det i 1980? Rekk opp hånda de som gjør det! Neida, jeg skal ikke tyde noe. Så vi må tenke, vi som parti må både tenke hvordan skal utdanningspolitikken legges rette for et samfunn som er hele tiden endring. Og hva sett med kunnskaper er det utdanningen skal kunne gi, både i praktiske evner, teoretiske, estetiske, hele det feltet der, hele mennesket, utvikle det. Og så må vi legge til rette og gi gode rammer for at du kan få frem den kompetansen i en ny tid. Noen ideer på Oslo valgkampen. Hva kan dere gjøre? Og det her er en liten kjepphest som jeg har. Så det er veldig mange interessante ideer som har kommet opp allerede. Så jeg føler at mitt handlingsrom blir bare mindre og mindre for å ha så mange gode ideer. Men hvis du går nedover en av hovedgatene i Oslo og ser på hva type handel som er der, og så
spole bare tida tilbake, kanskje 30 år. Kanskje det viktigste forskjellen, det at nå det de internasjonale kjedene som har overtatt byrommet. Det Kapal og Lindex og så videre. Store internasjonale kjeder som preger bybildet. Hva kreativitet det gir lokalt? Du kan kanskje si at det en viss kreativitet som ligger i hvordan du skal henvende deg til byrommet, hvordan typer av plakater, hvordan man kengene skal stå i ruta, og så videre. Men ideeskapingen i butikken, utviklingen av produkter, og så videre, den skjer jo andre steder. Og i München så har de en gammel regel, der det er en radius på rundt 500 meter i indrefileten av byen. Der de har en regel om at de som er holdt til butikker der, de kan ikke eie. De kan ikke være en del av en kjede eller en franchise. De er unike butikker. Så hvis du skal etablere en butikk nummer 2, da må du ut av området der. Så innenfor den lille arealet der, så har du knappebutikker fra 1600-tallet, og så har du alle de, og alle de gamle tradisjonene og så videre, og de hippeste, hardtsatsende, unge gründerbedriftene som får brukt indrefileten av München til å prøve seg. Men skal prøve det i Oslo, så må du jo langt ut i utheten. Du har ikke råd til å få deg plass på grunnløkka, der kanskje de folkene du har lyst til å henvende deg til med den butikken du har lyst til å skape er. Så det at man har tillatt at kjedene skal få lov til å etableres overalt, ingen begrensning, fører til en effektiv svekking av evne til nyskaping i byen. Mens hva bør egentlig Oslo være? Skal det bare være en utstillingsvindu for internasjonale aktører sine produkter? Eller skal Oslo være et resultat av denne regions, denne nasjons kreativitet, ideer og produkter? Ikke det Oslo egentlig handler om. Klimakset av Norge. Og hva hvis SV da sa? Kjeden kan være hvor dere vil, bortsett fra det området her. Her skal vi lage en unntakssone. Vi begynner her. Alle nye etableringer som kommer her skal være unike. Unike ordentlig. Det kan være en idé. Og der har du både et konservativt argument for det, ikke sant? Viktige tradisjoner kan holdes i livet videre. Du har et slags sånn liberalt perspektiv på det. Det at du får gründer evnene frem i samfunnet. Og så har du sosialistiske argument for det. Hvorfor skal du la de multinasjonale selskapene dominere vår hverdag og vår nasjon? Så var det noe som Roy sa, som jeg synes også er veldig spennende. Det er en veldig sterk tendens med Høyre byrådet at de, når de skal fornye offentlig sektor i Oslo, så henter de inn konsulenter. Da vet plutselig konsulentene best hvordan man skal utvikle eldreomsorgen eller skolen. McKinsey, jeg kjenner noen som jobber i McKinsey, de har aldri jobbet i velferd selv, men de er eksperter på hvordan det skal forandres. Kaiser Permanente i USA, som er et svært helsekonsern, der du, hvis du har penger, hvis du har penger til å betale forsikring, så blir du en del av noe som ligner veldig på norsk velferdsstat. Da har du fastlege, fast sykepleier, og du får kjempegod behandling på sykehusene også. Det er jo sånn USA er. Hvis du bare har penger, så får du norsk velferdsmodell. Men de driver på en veldig interessant måte. Det er alltid interessant å se hvordan amerikanere gjør det her. De begynte med et lite prosjekt, der de satt ut 1 million amerikanske dollar til dette konsernet, 6 millioner innbyggere, på en måte, som er en del av Kaiser Permanente.
$1 million sa de at ok, vi må utvikle en organisasjon. Her et fond på 1 million som ansatte kan søke på. Så må ansatte ha en idé. Så kan de da bruke pengene enten til å bli frikjøpt I et halvår eller et år. Kanskje de får penger til å hente inn noen teknologer eller noen andre personer utenfra til å utvikle et konsept, og så videre. Første året kom det et hav av søknader. Det ble en slags åpning, for de ansatte går rundt omkring og har masse ideer. Plutselig ble det en åpning for et spillerom for dem. Så andre året så økte den potten, og økte og økte og økte. Til slutt så forteller Kaiser permanent at de har nesten sluttet med konsulenter. Det ansatte som blir drivkraften for endring I Kaiser permanente nå. De sier at de får så uendelig mye mer igjen. Og jeg tenker fornying av offentlig sektor, som både høyresiden og venstresiden kan finne på å si. Tenk på høyresiden, da får de tenke da på disse konsulentene sine. Nå må vi fornye offentlig sektor, og da går drengens tanker med en gang til barcode-bygningen det her nede. Mens for oss, så bør kanskje fornyingen begynne med de ansatte. Og det her kan også skape, det her kan skape nye bedrifter. Nye etableringer. Ta velferdsteknologi som et eksempel. Kjempe, veldig interessant utvikling som skjer nå. Forskjellige typer, bruker forskjellige typer teknologier som gjør at eldre mennesker kan være mer selvhjulpen hjemme, ikke sant? Kan dusje alene I stedet for å måtte være avhengig av andre til å hjelpe dem. Mange sånne typer løsninger igjen. Det klart, det offentlige skal ikke drive på å lage masse forskjellige typer selskap. Men man kan jo forestille seg at gjennom denne type fornying av offentlig sektor, så bidrar det offentlige til å skape selskap. Og så samtidig får man inn løsninger som det offentlige kan bruke. Sammen på skole, vi vet at læringsteknologi, forskjellige former for det, for eksempel et matteprogram som utviklet av Oslo-lærere. De har startet et eget selskap nå, som begynt å bli en veldig interessant eksportbedrift. Der kom maten. Der ikke bare får du... Der du kan liksom taste inn svaret, men du får ikke bare svar på om det rett eller galt. Men programmet går igjennom hvordan du har tenkt. Det som, ja, du fikk feil svar, men her tenkte du rett. Som hjelper da hver enkelt elev til å gå gjennom de tingene der. Og så kan læreren, I stedet for at læreren bruker store deler av sin tid til å gå gjennom disse regnestykkene her liksom, langt på natt, tusenvis I løpet av uka, så gjør datamaskinen det for dem. Men så får de da gå igjennom og si, ja, her ser det ut som at det en sammenheng, han Torge, han er, han sliter faktisk med det der. Så da kan læreren I mye større grad bli en strateg og hjelpe meg på det som knekkpunktene mine. Og sammen på klassenivå, så det som at hele klassen har bommet på en ting, for eksempel. Eller en gjeng her, og så videre. Altså, poenget mitt kjempe idé, kjempe prosjekt. Men tenk deg, hvis vi begynner å se på de ansatte som en ressurs for utvikling, og gir dem rom til å se seg rundt og tenke løsninger, og at du kanskje kan ta det et år der du virkelig fordyper deg I det her, kommer med gode løsninger. Og der det offentlige forplikter seg til å ta det I bruk I det du får oppgave med. Da har du virkelig en offentlig sektor som I utvikling, og som kan skape nye, spennende ting. Så, ja, så jeg har en tillit, men den kan være hemmelig. Jeg sier det til Marianne, men de som har lyst til det. Jeg må bare gi meg det. Ja. Lykke til. Takk. Tusen takk skal du ha.